Har du fisk, eller? Får ta sveiv inn. Du må sveiv mer inn, sveiv mer inn. Løft opp, fort da, opp, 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 opp. Skal vi se? Nå! Så bra! En sei, den kan vi slippe ut igjen, har ikke det? Slapp den ut igjen. Så moro! Jeg tok den sluken der, ja. Stakkar! Hvordan skal vi få bort da? Kommer til å dø. Så bra. Slipp den sakte ut igjen da. Hæ? Ja, vent. Ha bra gjort da, min. Fikk du fisk da, første... Svømte meg, går det, eller? Ja.